Velkommen til Underhuset. Har den globale oppvarmingen stoppet opp? For når vi ser på offisielle tal, så har temperaturen på kloden da vært stabil, flatet ut de siste 18 årene. Og det er litt rart, fordi i samme periode så har CO2-utslippene steget. Og vi har jo lært at når CO2-utslippene går opp, så går temperaturen opp. Men nå ser det ikke ut å være helt sammenheng lenger. Og det betyr kanskje at det et eller annet vi har misforstått. Kanskje er den globale klimakrisen egentlig ikke så stor som vi først trodde, og at vi bruker milliarder av kroner på noe som kanskje ikke er så farlig likevel. Vi får ta opp spørsmålet. Og vi har et veldig bra panel her. Jon, Katrine, som vi alltid har med. Takk for at dere har kommet. Og vi har Samset fra Cicero, fysiker, og Nobelprisvinner i fysikk, Ivar Giæver fra USA. Velkommen hit. Takk for det. På sommerferie. Først, hva er CO2? Ja, CO2 er en gass som det er veldig lite av i atmosfæren. Det er kanskje 400 part per million. Og den er den aller viktigste gassen vi har, for uten CO2 så hadde det ikke vært noe liv på jorden. Fordi det er føde for plantene, hører vi? Føde for plantene, og vi for kort spiser plantene, ikke sant? Kan vi se CO2? Er det som en skygge som kommer opp? Nei, jeg kan ikke se CO2. Så, det er veldig lite, men det er veldig, veldig viktig. Og du får CO2 hvis du brenner noe som har carbon i seg, sånn som olje og gass og kull. Men det er forurensing? Nei, det er det ikke. Kull og gass er forurensing? Nei, det er ikke det. Det er kanskje forurensing, for kull har masse kull. Hvis du brenner kull, så får du mer uranium enn det kommer fra et atomkraftverk, som er ganske rart. Men vi snakker jo om CO2. Og det er ikke forurensing. CO2 er absolutt viktig for alle oss på jorden. Dette er veldig viktig at du hjelper oss å skille mellom det som er angivelig da farlig for klima på den ene siden, og farlig for miljø. Og ja. CO2 er det vi puster ut, så det er i seg selv ikke så farlig. Nei, altså vi puster ut rundt regnet en kilo CO2 hver dag. Og da blir det 300-400 kilo i år, eller kanskje 40 tonn. I livet. Og så vet du at de fleste av oss er jo liksom enige om at CO2 påvirker klima. Det har vi forstått. Det er i hvert fall det vi tror nå. Sure. Ikke sant? Du har sett på tallene. Du har sett hvordan de siste 18 årene så har temperaturmålingene, slik målingene er i hvert fall, ja. Ligger flatt. Ja. CO2-utslippene går opp. Ja. Som vitenskapsmann, hva trekker du som konklusjon av det? At teorien er feil. Det er veldig, veldig enkelt. Hvis du gjør fysikk, og du har en fin teori som du elsker kanskje, og så gjør du eksperimenter, så passer ikke det, teorien. Da kan du gjøre en av to ting. Du kan forsøke å gjøre, kanskje har du gjort noe galt, men som regel må du kaste teorien, for det passer ikke med eksperimentene. Og eksperimentene her nå har temperaturmålinger, og de skal jo være i hvert fall noenlunde riktig, og CO2-målingen er jo helt sikkert riktig, og det passer ikke sammen. Og da må du da kaste teorien. En fysiker kan ikke binde seg til en teori hvis eksperimentene ikke passer. Men når det store flertallet er enig med at dette er en glitrende teori, hva gjør vi da? Det spiller ingen rolle om det er stort flertall eller ikke, for vitenskap er ikke demokrati. Vitenskap er det rett eller galt? Og hvis ikke eksperimenten passer med teorien, så er det galt. Ok, men vi er i hvert fall veldig glad for å ha deg Samset med oss. Du jobber ved Cicero. Dere får betydelige summer for å lære oss litt om hvordan dette henger sammen. Du ser dette litt annerledes. Men først, du aksepterer at det har flatet ut de siste 18 årene. Gjør du det? Akkurat temperaturen ved jordoverflaten har flatet ut, for okay. Det er en del av klimasystemet. Bare for å si det. Syns du det er interessant? Ja, så klart. For jeg er fysiker, akkurat som Ivar Giæver. Min mening med å gå inn og studere klima, det var å forstå hvordan hele klimasystemet fungerer. Ikke noen politisk ønske om å forstå klimaendringer eller ikke. Det som er utfordringen til Ivar Giæver her, er at han har ikke helt skjønt hva hypotesen er. Men jeg er også helt enig i at vi skal ha en grunnleggende fysisk teori i bånn. Det er der vi starter i naturvitenskapene. Så formulerer vi en hypotese, så tester vi den. Det er hypotetisk deduktiv metode. Men i alle fysiske systemer, eller alle ting som du gjør naturvitenskapelige målinger på, så har du også en naturlig svingning. Og du har, liksom, hvis du gjør en påtrykning,
hvis du skal forandre på noe, altså i tilfellet her da, så har vi forandret på drivhuseffekten, så må du også se når forventer du en effekt, og hvor, når forventer du at den effekten er større enn de naturlige svingningene. Og for klima så har hypotesen hele tiden vært at du kan ikke se effekten over de naturlige svingningene før over en periode på i hvert fall 30, kanskje 40-50 år, fordi det er den naturlige tiden som verdenshavene bruker på en syklus, og påvirkningen vår enda er ganske svak. Unnskyld, vi må bare ta det helt ned. Så når det har vært stopp i temperaturøkningen på 18 år, så mener du at det er bare en naturlig svingning og egentlig ikke forteller noe? Ja, fordi du må også se litt på hva som skjedde før i 18 årene, for da hadde vi en veldig sterk økning bare i årene rett før. Så her er det snakk om en lett påtrykning fra den økte drivhuseffekten, som går som en sånn sakte økning. Og så har du den naturlige svingningen som går på toppen av det, opp og ned, hele tiden, mye på grunn av verdenshavene. Når du summerer opp de to, så får du noe som går litt sånn i rykk og vann. Kommer til hav og så videre. Han sier det er naturlige svingninger. Ja, men altså, hvis det er naturlige svingninger, hvorfor er alle de klimaforskene sier at temperaturen skal gå opp da? Vi har holdt på med det her i 18 år. Jeg ble interessert i klima i 2008, og da sa folk at på 2016 skulle det være 1 grad høyere. Og det er jo ikke det da. For kan du bare si det, at vi har jo hørt at det skulle gå opp år for år, det var jo modellen. Det har du ikke gjort. Her tror jeg kanskje vår tidlige formidling er litt ris til egen bak, fordi at man har aldri egentlig sagt fra klimafeltet at det er noen direkte år for år kobling mellom CO2 og temperatur, fordi vi vet at det er så store. Jeg tror alle sier oppfattet egentlig at dere har sagt at når CO2-utslippene øker, så vil temperaturen øke. Ja, over tid. Men vi har også aerosoler, vi har vulkaner, vi har endringer i skyer og hav, og så videre. Jeg tror at det er en grunn til å ta diskusjonen, fordi det er en litt sånn nøling her om hvorvidt dere egentlig har truffet veldig godt. Kan jeg bare nevne et par sånne klassiske eksempler? FNs miljøprogram lente seg på klimaforskere og sa at vi kom til å få 50 millioner klimaflyktninger innen 2010. Det skjedde ikke. Nei. Vi hadde Al Gore som lente seg på klimaforskere som sa at Nordpolen ville bli fritt for is. Nå vokser det med is på Nordpolen. Sydpolen har rekordmye is etter målingene. Nei, dette er ikke korrekt. Jo, det er riktig at isen vokser på Nordpolen, og at Sydpolen har rekordmye is. Trenden i sjøis på Nordpolen går fortsatt nedover. Er det isfritt på Nordpolen? Nei, det er ikke isfritt, okay. Men trenden går nedover. Og på Sydpolen så er det litt mer sjøis for hvert år, men det store volumet av is som er i innlandet, det minker for hvert år dramatisk raskt. Og de brittiske klimaforskerne sa at det vil ikke bli mer snø i Storbritannia, og så ble det rekordmye snø. Tingen er, har dere gått hardt ut, vært litt bastante, og så stemmer det ikke? Nei, jeg vil ikke si det, fordi at vi har advart om hvilke konsekvenser som kommer over tid. Vi har hele tiden sagt at det er et visst spenn i hvor fort dette kommer til å skje. Det er jo den store usikkerheten som virkelig er igjen, og som gjør klimaforskning så spennende. Det er at vi vet nå hvor mye vi har endret drivhuseffekten. Følsomheten til jorda, så blir det, si at du endrer, du slipper ut så og så mye CO2. La oss si at vi har en krystallkule, så vi kan se akkurat hvor mye CO2 vi kommer til å slippe ut de neste 50 årene. Vil det føre til 1 graders oppvarming, 2 grader, 4 grader? Der er det et visst spenn. Vi har nok forsøkt å formidle dette hele veien, men det er klart, det å formidle usikkerhet, nei, jeg sier ikke at det er journalistene, vi har nok vært litt inkompetente som fagformidlere også, men dette er utfordrende å formidle riktig. Ok. Giver, hva tenker du? Nei, jeg tenker at det er masse unnskyldninger da, som alle sammen har når de snakker om klima. Og ja, som jeg har sagt det før i dag, at jeg tror ikke at folk kan måle temperaturen på jorden. Ja, du kommer med en mindre enn 1 grad når du skal ta gjennomsnittstemperaturen på jorden for et helt år, på hele jorden. Og det er helt umulig å gjøre det. Men de som gjør det da, de tror jo på disse målingene sine. Og hvis de tror på målingene sine, så må de jo finne ut at siden CO2 har gått opp, og temperaturen har ikke gått opp, så kan CO2 i hvert fall ikke være veldig viktig. Men ifølge klimaforskning så er det CO2 den viktigste delen av klima. Vanndamp for eksempel er mye, mye viktigere. Det er mye mer vanndamp, og det er mye, mye, mye større klimagass enn CO2. Jon, det er godt å ha deg. Du er alltid bra på tall. Vi skal oppnå noen mål. Vi skal gjøre klimatiltak. Fortell oss, hva er det Norge må gjøre? Ja, hvis vi tar FNs klimamodeller på alvor, og det skal vi, sier politikerne,
og Norge greier å redusere sine utslipp med 2/3, så vil det forsinke den globale oppvarmingen med en veke i 2100. Hvis vi reduserer med 2/3, så forsinker vi oppvarmingen med en uke. Ja. Det vil si at hvis Norge gjør sin innsats, så blir det ikke jorda så varm den 1. april som det skulle ha vært. Den 20. april så har vi kommet opp på den temperaturen. Et av de tiltakene som gjør i Norge er blant annet at det ble senket avgifter på dieselbiler. Jeg kjøpte dieselbil fordi det var klimavennlig. Men nå hører jeg at jeg kan ikke kjøre min samme dieselbil i Oslo sentrum vinterstid, fordi det er et miljøproblem på grunn av utslippene. Ja. Så det er forskjell tydeligvis at vi kan gjøre ting som er nyttig for klima, men som ikke nødvendigvis er bra for miljø. Dieselsaken var en skandale. Da visste jo regjeringen da den vedtok det, at dette kom til å øke utslipp av partikler som vil føre til allergi og til astma hos barn. Som det hadde gjort, og nå skal dieselbilen i praksis ut av Oslo. Men vi gjør dette her fordi vi vil redde menneskeheten. Vi vil gjøre det som er til nytte for klodens befolkning. Er ikke dette det gode tiltaket? Jo, men da må vi introdusere et begrep som er litt vanskelig, og det heter kalkulasjonsrente. De tiltakene vi gjør for klima nå, som vi hevder hjelper, har som regel en såkalt negativ avkastning. Vi kan tenke oss at vi i staden for å bruke 200 milliarder som vi skal bruke på grønne sertifikat... Unnskyld, hva sa du? Vi skal bruke 200 milliarder fram mot, 200 milliarder. Fram mot 2020 på grønne sertifikat, nytt elnett, kabler til kontinentet og så videre. Alt dette er subsidiert av skattebetalerne via regninger. Det har altså negativ avkastning. Ja, hva synes du vi skal bruke pengene på? Vi kan for eksempel tenke oss at hvis vi vil at barna våre skal... få et miljøtiltak som virkelig monner, og som de også kan tjene penger på, så kan vi lage en ringvei fra Hønefoss til Drammen gjennom Nordmarka opp til Gardermoen. Så bygger vi hus opp den nye ringveien, bruker ringveien til matingsbusser. Buss er det billigeste og mest effektive transporten som finnes kan. Det prosjektet kan du regne hjem med 15% rente. 15% rente er så høyt at det fordobler verdien av den investeringen hvert fjerde år. Det har vært helt fantastisk. I stedet så bruker vi penger på grønne sertifikat, vindmølle som ingen har bruk for, og ingen spør etter. Ok, vi ser her nå. Vi er bare liksom enige i Norge om at vi må gjøre noe med klimakrisen, og det er ikke noe å diskutere. Så jeg gjorde et intervju med Gro Harlem Brundtland for bare noen år siden, og hun sa det der klimadiskusjon, det vi holder på med nå, det er bare helt, helt unødvendig, se her. Det vitenskapelige er nå helt klart, utvetydig. Det er ikke behov for noe mer diagnose. Vi vet at klimaproblemet er økende, og at det må gjøres noe med det. Den diskusjonen om hvorvidt det er reelt eller ikke, den er forbi. Er det realistisk å koke jorda? Altså, er det realistisk å påta seg konsekvensene av å ikke klare 2-gradersmålet? Det er spørsmålet. Der har du det altså. Koke jorda. Det var uttrykket. Katrine, du var redaktør for Samtiden, har tatt inn debattinnlegg om dette. Fortell, hva skjedde? Jeg tenker jo at den ene gangen jeg som redaktør av Samtiden virkelig, virkelig fikk motbør fra den sagt, mine egne, det var da jeg publiserte en artikkel av en såkalt klimafornekter eller klimaskeptiker. Han het Ellestad, hadde en CV som tydet på at han visste hva han snakket om, og jeg var rett og slett oppriktig nysgjerrig på hvordan argumenterer han? Hva er argumentene? For jeg har aldri hørt noe annet enn at FNs klimapanel tross alt, med mindre uenigheter, men har et samlet forskningsmiljø bak seg. Og så leste jeg et ganske interessant intervju med en solforsker som viste til naturlige variasjoner, og så leste jeg noen artikler av Ellestad. Og jeg tenkte at dette må vi vite. Hvis vi skal føre en debatt om klimaforandringer, så må vi vite hva motargumentene er, og vi må ta dem alvorlig. Hvis vi ikke gjør det, så lager vi et debattklima hvor man på den ene siden har, altså, da lager man et litt sånn ekstremt miljø da, på den ene siden. Hva skjedde da du hadde den artiklen på trykket? Nei, det er det eneste. Altså, jeg har jo blitt skjelt ut mye i nettfeltet opp gjennom årene, men dette var første gang mine egne venner kommer bort til meg på byen og sender e-post om at dette hadde du ikke tenkt å gjøre. Sakte. De stilte spørsmålstegn ved motivene
ved motivene. Sånn sett er dette et problem. Jeg har lest litt hva folk på Cicero har sagt om andre mennesker opp gjennom årene. Koke kloden, er det sin nivå vi skal diskutere på, synes du? Kloden koker ikke. Jeg ville ikke brukt Rasmus Hansson sine ord. Det kan du si med klimadebatten. Altså, hvis dette var første gang Ellestad hadde prøvd å få publisert et innlegg, så er det klart han skulle få det trygt. Men det som er, som ikke kommer fram her, er jo at Ellestad har tatt denne debatten i år ut og år inn. Vi diskuterer ikke det. Jeg vil høre Tone, at det er en vitenskapsmann som har en annen teori enn deg. Er det all right? Ja, det er helt fint. Det som skjer, altså, Gjever har reist noen spørsmål og hadde noen innvendinger til, kan vi måle temperaturen, hva med tilbakekoblingen fra vanndamp for eksempel. Da jeg omskolerte meg fra å være partikkelfysiker til å bli klimaforsker for noen år siden, så hadde jeg alle de samme innvendingene. Det er noe av det mest spennende jeg har gjort i mitt liv. Det er å få bruke tid på å sette meg inn i alle disse bitene her, og jeg fant svar. Kan jeg gripe tak i det? Du sier omskolert. Du er veldig flink. Du er anerkjent. Du er en dyktig fysiker. Det er likevel også verdt å merke at det er mange som omskolerer seg, går inn i klimafeltet. Det er penger i forskningen der, og det er penger i forskningen så lenge du bekrefter din hypotese eller den hypotese som er rådende. Er det riktig? For det meste. Kan du skjønne insentivet dette her? Jeg kan skjønne innvendingen, men jeg lurer også litt på hvilket inntrykk folk har av oss hvis dere mener at vi har den typen motiver. Altså det meste av det jeg sender av søknader handler om grunnforskning på klima, ikke egentlig direkte koblet til klimaendringene i det hele tatt. Vi er forskere i et felt hvor vi prøver å forstå hvordan jordas klima fungerer. Jeg skal love deg, vi er ikke drevet av pengene, annet enn at vi ønsker å forstå klimasystemet. Men jeg er interessert i en sånn vitenskapelig i mekanismen, Gjever. Du er en erfaren forsker, kjenner mange forskermiljøer. Ligger det et insentiv til å bekrefte det vi tror er riktig? Altså de som har sagt noe, ikke sant? De vil jo ikke innrømme at de har gjort feil. Det er veldig vanskelig for folk å si at det er ikke riktig, hvis du har sagt at det var riktig, ikke sant? Ja, men dette er en veldig viktig diskusjon. Vi bruker altså milliarder på milliarder av kroner, Jon. Er det andre ting vi skulle brukt pengene på, hvis man skulle redde menneskeheten eller redde menneskeliv? Nå har staten ikke laget et samlet regnskap over hvor mye de bruker på klimatiltak, men røffelig et vanlig år så ligger vi på 30-40 milliarder kroner. 30-40 milliarder? En biting er for eksempel at huset er blitt veldig mye dyrere å bygge, fordi staten vil at det skal være tett. Hva kunne vi gjort for de pengene? Ja, hvis vi mener at CO2 forårsaker klimaendringer, så har vi da en stat som heter Norge, som er veldig, veldig rik. Men så representerer 5 millioner innbyggere, altså under 1 promille av verdens befolkning. Nordmenn, hvis vi tok nordmenn ut av ligningen, så vil ikke det ha noen som helst innflytelse på klima. Men hva kunne vi gjort med pengene hvis vi kunne... Hvis vi kunne hvert år ha laget en forskningspott på 50 milliarder, latt denne være internasjonalt, styrt av toppforskere, og gitt penger på energiforskning, batteriteknologi, hva det skulle være. Dette ville være så uendelig mye mer effektivt enn å legge på prisen på strøm med 9, 10 øre, 12 øre, 13 øre. De lokale tiltakene vi gjør i Norge, må vi understreke gang etter gang, har ingenting å si for verdens klima. Så sier noen, ja, men Norge må være bjellesau, Norge må gå foran. Jeg er nok så sikker på at politbyrået i Kina ikke lytter særlig til norske politikere. 4,3 millioner mennesker døde av inneklima. Røyk, dårlig luft i husene fordi de fyrer opp med bål inne i hyttene sine, typisk Afrika og en del av Asia. Det er det folk dør av. Forstår du at du er en del av en stor politisk debatt, hvor hvis dere skal ha så store ressurser til klimasaken, så er det andre som ikke får? Jeg fikk 2 store forskningsprosjekter i fjor, som begge går på nettopp sot, som har både en inneklimaeffekt og en global klimaeffekt. Så dette er vi veldig klare over. Katrine, det er kanskje noe for teknologien. Altså, uansett da, hva som er riktig rundt CO2 og klima, hvor nøye den sammenhengen er, så kanskje det kan hjelpe oss teknologisk? Ja, jeg tror definitivt det. Altså, Norge er veldig, veldig gode. Vi er verdensledende i havteknologi,
og kraftkrevende industri. Og jeg har jo synes det har vært veldig vanskelig å forstå lenge hvorfor Norge ikke har gått inn og sagt dette skal, denne kompetansen skal vi bruke videre ut i neste generasjon med energi og jobbe parallelt med olje og fornybar energi samtidig. Og det tenker jeg når du sier at Kina bryr seg om hva norske politikere gjør, det tror jeg nok stemmer, bortsett fra når vi gir Nobelprisen til en dissident. Men Kina legger merke til hva som skjer på teknologiutviklingsfronten. Se på Elkem nå, som har utviklet en måte å brenne på som gjør at man reduserer utgiftene fra utgiftene tilsvarende 150.000 dieselbiler. Men det Kina gjør nå er jo at de er så heldige for seg rett ut at de knapt nok har en fungerende miljøbevegelse. Derfor tør de å satse på atomkraft. Vestens atomkraftpolitikk har vært totalt irrasjonelt. Hvis vi tar fra 1945 og fram til i dag, og ser på hvor mange har dødd på grunn av ulykke på atomkraftverk og ved å ta ut uran. Vel, det er så få at kullindustrien dreper flere i løpet av 2 timer enn atomindustrien har gjort på 70 år. Nå tror jeg ikke noen her er fan av kullindustrien, eller vi må runde av. Så tusen takk skal dere ha alle sammen, og spesielt takk til deg, Ivar Giæver, for at du ville komme og bli med oss. Jeg sitter med noen klipp her fra 75-74 Times, New York Times og Newsweek, som forteller at det er en klimakrise, fordi det blir kaldere. Det var det som ble hørt. Og vi får bare akseptere den rådende teorien om at det er CO2 som får temperaturen oppover, men vi får ta debatten, og det har vi gjort her i Underhuset. Takk skal dere ha.